Hello. Velkommen hit. Dette er mitt lille hjørne på YouTube. Ja, det er faktisk forrige episode var spilt inn 27. februar. Og nå er vi 1. april. Er det den tredje vi har, tru? I will check it. 3. april. Søndag. Vi har vært på hytta i helga, og gubben er jo fotballgæren, så han for til Bodø på Glimt-kamp. Da har jo mor muligheten til å spille inn en liten podkast. En episode til dere. Velkommen, velkommen til både gamle og nye seere. Jeg finner ut at jeg har fått en, ja, kanskje borti 30 nye abonnenter siden sist, og da er jo helt det er sjukt. Men hjertelig takk. Jeg setter så stor pris på det. Dere aner det ikke. Det er jo en fantastisk tilbakemelding på den jobben jeg gjør her foran kamera på en måte. Og da jeg holder på med at dere er interessert i å se hva jeg styrer nå med. Så hjertelig tusen takk for det. Og tusen, tusen, tusen hjertelig takk for alle de fantastisk fine kommentarer, for jeg har fått veldig mange fine kommentarer. Selv om det skal være trekning, så synes jeg folk skriver veldig mye koselig. Jeg blir litt, rett og slett litt sett ut innimellom når jeg leser. Og jeg prøver å trykke liker på alle. Det blir litt sånn her vanskelig å få svaret på alle hvis ikke det er noen som stiller et direkte spørsmål. Så det blir noe så det blir. Men dere skal vette at jeg har lest alt og sett veldig pris på det. Så tusen hjertelig takk for at dere orker. Det er egentlig fin lønning på en måte for den jobben som jeg gjør nå med å spille inn denne podcasten. Ja, jeg har litt påskegart. Skulle kanskje ikke putte munnen full av godteri og snakke. Men Ingrid og Karianne og Vigdis, de bruker å lure oss med en sånn sukkerflask. Men jeg sier da bare, den her lille luringen som du får kjøpe i sånne gule plastbokser på Europris. Holy moly. Han er bor i lamme. Han sa, det skal være det beste godteriet jeg noen gang har smakt. Sånn at vi kjøpte en boks på torsdag. Så skulle vi ta litt grann med oss utover på hytta, på roligheten. Resten skulle vi ta med oss til fjells til påske. Men Da blir nok sånn at vi må kjøpe en tellboks. Sånn er det bare. Jeg håper dere har noe å drikke. Kos dere med. Så håper jeg at dere har et eller annet mellom fingrene. En strekking eller brodering eller hva det enn skal være for noe. Sånn at dere får være litt produktiv mens jeg sitter her og skrøvler, sånn som jeg bruker å gjøre. Vi skal ha trekning, eller jeg har tatt trekning om dere skal få vette hvem som vann litt senere. Så er det litt sånn en info-ting-tang. Vi skal snakke litt om samstrekk. Ferdig prosjekter. Litt på pinnene. Spinning. Bente syr. Wow! Nuppereller har jeg vel ikke med meg her akkurat nå. Har laget litt, men gitt bort. Og så har jeg jo litt innkjøp, og dere skal forstå litt. Men jeg, altså, for å si det sånn, så handler jeg har handlet en del. Jeg har vært på tur, og jeg har handlet en del, og har fått en del. Så alt får dere ikke se. Sånn er det bare.
Ja, jeg heter Bente. Glemte helt å si. Bente. Eller safransaks, som noen konsekvent kaller meg. Og da går det veldig bra. Det er jo da du finner meg på sosiale medier. Det er jo safransaks på Instagram, og jeg er safransaksgruppe på Facebook. Safransaks-strikker på Ravelry, gruppa mi. Og så er jeg safransaks som privatperson, eller sånn person, da, på Ravelry. Ravan, som de sier i Sverige. Kanskje vi skal begynne å føle liksom Vi plages jo litt, vi norsker, med å liksom si Ravelry. Det er liksom Vi skal ha litt swung over det. Jeg syns jo svenskene, de har en del sånne Ravan. Hva fasan? Så det syns jeg, det tykker jeg er kult. Kanskje jeg er litt skapsvenske. Ja, nei, herre fader, la oss komme i gang med tingene her. Ja, Bente, som sagt, eller safransaks på de fleste steder. Bor i Meløy kommune, også kalt den stille fjæring, helt lengst nord på Helgelandskysten. Den stille fjæring, det er jo liksom I vinter har vi hatt en del uvær, så det er nesten sånn at det er å bannes i kirka å si at det er den stille fjæring. Men det er noe ifra gammelt av, så var det her den stille fjæring. Når båtene de kom nordover eller sørover, så var det her fine farvann å seile i. Ja, jeg har sagt tusen takk for kommentarer og likes. Og så må jeg si en ting før vi starter nå, alt det her. Kan hende det blir en ting til. Men uansett. Jeg hadde garnslipp her for noen uker siden. Og da var svosj, så var alt solgt. Og jeg setter så umåtelig pris på at dere har lyst til å kjøpe garnet mitt. For det her er jo småskala. Jeg går på vaskerommet mitt og farger en 2-3 hesper når jeg føler for det. Jeg må jo kjenne at jeg har den kreative greia, jeg er ute og vifter litt. Så tenker jeg ok, i dag skal jeg farge litt garn. Da har jeg litt farge sikkert inni hodet mitt som jeg på en eller annen måte skal ha ut. Og da er det kjempeartig å farge garn. Og så artig at dere vil kjøpe det. For hvis dere ikke har gjort det, så har ikke jeg kunnet fått utfolde meg i denne kreative greia som det er å farge garn. Jeg farger jo ikke, jeg har jo egentlig ikke sånn faste farger. Når jeg farger, så er det etter hva jeg tenker akkurat der og da, og jeg skriver aldri opp ei oppskrift, for å si det sånn. Enkelte sånn semisolid farger kan jeg jo få sånn høvelig til å farge flere ganger. Hvis du bare husker på akkurat hvilken farge jeg hadde brukt. Og ja, nei, ellers så er det liksom Det er nesten litt sånn one of a kind, eller two, eller three of a kind, eller fire, four of a kind. Jeg ble så svorsk på høyt nivå. Vi har gjort litt forskjellig de her siste ukene. Det er jo da som sagt, det er jo over en måned siden jeg spilte inn sist. Jeg har vært på tur. Jeg har vært på flere turer, faktisk. Så har jeg vært litt innom sykehuset. Har ennå litt sånn her Sliter litt med helsa etter den Hurumheien i fjor sommer. Og det er ikke sånn at jeg har noe betennelse sånn sett. Noe blodforgiftning, for det var det jeg hadde i fjor sommer. Det er ikke det som gjør det, men det er liksom ettervirkningene etter den blodforgiftninga. Jeg har mye styr i den ryggen min som ikke er bra. Så jeg har vært litt på ekstra kontroller og til ekstra undersøkelser. Og ja, ting skjer. Vi får se. Jeg er ikke bra ennå. Men til nå har jeg i hvert fall fått hjelp på et eller annet vis, eller ikke hjelp. Avklart en del ting, hva det kan være og hva det ikke kan være. Og, ja. Så får vi se hva dagene vil bringe fremover.
Jeg har holdt meg frisk. Jeg ikke har hatt korona ennå. Og det er sånn her kløss i taket, for han jeg bor sammen med, har hatt det. Men jeg har til nå klart meg. Men det kommer vel. Som sagt, jeg har vært på tur. Jeg har vært Skal vi se, jeg må bare flytte litt på de her Jeg setter spill litt. Jeg må bare flytte litt på denne kloke boken, for den har jeg utvida i dag. For jeg har så mye jeg skulle prate om, tror jeg. Eller så bare kutter jeg ut noe. Vi får se. Men jeg har vært på spinnetreff. Trønderrock har hvert år spinnetreff. Nå hadde jeg jo pga. pandemien ikke vært på et par år. Men nå fikk de endelig til å arrangere, og jeg var jo så lei meg, for at det var akkurat mens vi skulle være på ferie på Granka. Nå har det seg sånn at jeg avbestilte den turen pga. helsa. Jeg tok ikke sjansen på å reise. Kommer vel en anledning senere. Sånn at da hadde jeg plutselig muligheten til å kunne dra på spinnetreff. Så jeg sendte en forespørsel og spurte om de hadde noen ledige plasser. Det her var vel kanskje et par uker ish før det skulle være. Så jeg var jo litt sånn La meg nå vinne i det her lotteriet, da. Og fikk etter et lite kvarter fikk jeg svar tilbake at vi har plass til deg. Det er bare å komme. Så da tok det meg, det var 10 minutter, så har jeg fått booka både hotell og fly. Og var så glad for at jeg skulle få dra på spinnetreff. For det er så mange fantastisk flotte, kreative spinnekjerringer og jenter og damer, eller hva vi nå skal kalle det. Vi har aldri hatt mannfolk i lag med oss. Jeg kan det i hvert fall. Uansett, en super gjeng. Noen nye som kom, som jeg aldri har sett før. De er akkurat like super som de jeg har truffet før. Så ja, det var helt fantastisk. Vi har vært rett og slett på det vi kaller for Fiber Heaven in Hell. For vi har bodd på Hell. Og det er jo en fiberhimmel. Og Hell er jo Ja, dere vet nå. Dere skjønte den der. Ja. Og som vanlig så for jeg jo en dag for tidlig. Vi har hatt litt sånn tradisjon, jeg og hun Therese Oddane i Garn og Ullprat med Therese, at vi har brukt å treffes en dag, eller vi har kommet på torsdag, for å si det sånn. Spinnetreffet er jo egentlig lørdag og søndag. Men de aller fleste kommer jo allerede på fredag, men vi har liksom lura oss dit allerede på torsdag. Vært litt på bytur og litt sånn truffet folk og spist og vært på kafé og kosa oss og strekka oss bundet. Ja, bare liksom hadde ei oval helg på en måte. Med ting som Med akkurat det her som vi egentlig syns er så digg. Så torsdag tidlig, kjørte byen, fløy ned. Kom til Værnes og ja. Tok i drosja bortover til Scandic-hotellet på Hell. Det er jo 200 meter å gå, tror jeg. Hvis det er så langt. Men jeg har jo erfaring med å gå med både én koffert og to kofferter og sekk og håndvesker og skit og lort. Og når ryggen er sånn som den er, så tenkte jeg at dette gidder jeg ikke. Så da ble den nette summa 100 og et eller annet, 120 tror jeg det var, betalt for 200 meter. Så ja. Kunne kanskje ha spurt en ungdom om å bære koffertene mine bortover for en 50-lapp. Nei da, tøva jeg. Men det var veldig greit å gjøre det sånn. Jeg håper ikke at det suser veldig når jeg sitter og spinner her. Kanskje jeg skal la være. Jeg får hendene nå, sånn at det ikke bare bråker hele tida. Ja, nei. Kom på torsdag, traff Therese. Jeg fikk liksom bongla inn kofferten min på rommet hennes, for at jeg fikk ikke rom så tidlig. Hun hadde vært tjuvheldig og fått rom tidlig. Og så
gikk vi ned, møtte hun Martha fra neste strikk, for hun kom på samtid, sa Therese. Og vi skulle faktisk ut på tur. Vi skulle på sightseeing. Og Therese og Martha, de hadde jo planlagt ting før jeg kom inn i bildet, så jeg liksom fikk henge med på. Og det var veldig snilt. De hadde kontakt med ei dame som heter Therese, hun òg. Og hun heter, skal vi se, Therese Berg Almås. Ja. Therese heter hun òg. Og hun hadde tilbudt seg å være sjåfør. Og det var jo helt suverent. Så hun kom, hentet oss på hotellet. Og ja, retning sørover. Vi stoppa på Stoff og Stil, for der hadde jeg et lite ærend. Det ble en lang kassalapp, for å si det sånn. Og så stoppa vi på Orkanger, Orkdal, Ork. Det der klarer jeg aldri å lære meg. Det er så mitt norske. Vi stoppa der. Spiste litt lett lunsj på en sånn kombinert strekkebutikk og kafé. Det var veldig trivelig. God mat og i det hele tatt. Fikk kjøpt litt småtterier. Og så osa vi videre. Nå skal jeg vise dere noe. Når vi kom og skulle i bilen til Therese, så lå der pakke til oss. Der, altså. Snakker om. Da var det en liten sånn shoppingbag til hver av oss. Oppi den. Og den lille søte der. Altså, jeg holder den etter ørene, vet du. Det var jo ikke fint gjort engang. En skikkelig påskehare med et megaegg. Han lå inni en sånn bomullsrede her. Han hadde det skikkelig fint i huset sitt. Titta over kanten til oss. Og ikke nok med det. Der lå det altså et par sokker til oss hver. Med sånn her trykk under. Da står altså 'Jeg er midt i en omgang, ikke forstyrr'. Det var jo kjempesnilt. Så tusen, tusen hjertelig takk for det, Therese. Og hvis at jeg fikk noe med rett opplysning, så er det hun som har podkasten 'Frøken Strikk', som har trykt på de her sokkene. Og da tror jeg faktisk jeg har sett på en av episodene hennes at hun visste at hun laga sånn her trykk. Ja, min da. Så tusen takk både til Therese og frøken Strikk. Frøken Strikk for jobben, og til Therese for at hun har kjøpt sokker til oss. Det var veldig snilt. Jeg vet ikke helt om hun har råd å bruke de. Men jeg er jo redd for å slite de ut. Men det går kanskje bra. Det er noen som påstår at sånne ting sitter veldig bra. Jeg er jo redd for at det skal ødelegge det. Jeg får heller henge de på veggen. Nå spiser jeg godteri innimellom her. Klarer ikke å la være. Men tilbake til endestasjonen vår den dagen. Var jo faktisk en noe kjent garnbutikk. Kan dere gjette hvordan? Da kan dere nok. De av dere som har sett Therese sin podkast, vet jo hvor vi har vært av. Det var Fortuna. Vi var på strekkekafé på Fortuna. Og nå må jeg se. Der var jo både Marit og Ellen, og Reidar var der. Og da visste jeg jo at han skulle være der. Det var kjempehyggelig at han var der. Prata jo litt med Reidar innimellom. Og det var en del strekkedamer. Selvfølgelig er det jo strekkedamer på en strekkekafé. Det er jo normalt. Noen har jeg truffet før. Noen har jeg snakka med før.
noen jeg ikke snakka med før. Og det var veldig hyggelig, alle dere som jeg prata med, som ser på podkasten. Og det var veldig hyggelig dere som ikke ser på podkasten òg, for all del. Vi hadde litt latterkrampe opptil flere ganger. I hvert fall hadde jeg da. Jeg flirte godt. Jeg var skikkelig sånn der. Når vi kjørte hjem, så var jeg sliten. .no, rett og slett. Det var så trivelig å prate med alle dere. Og glade, muntre strekkedamer er jo det beste vi vet. Vi nordlendinger, vi har jo litt sånn uttrykk innimellom. Og da har jo sikkert trønderne og de som bor lenger sør, òg egne uttrykk og litt sånn her. Nå er vi vel kjent for at vi kan være litt frodige. Så jeg fikk en pose hos han Reidar. Stod det 'Bente', så 'Hva i nasen?' For da bruker jeg å si av og til liksom, 'Hva du mener? Er det sant?' Så kan vi av og til si 'Hva i nasen? Hva skjer?' Så da fikk den her på sand til Reidar. Den glunten, altså. Han skulle egentlig ikke ha lov å holde på det her viset. Han har jo kjøpt seg noe vollmaise, og så har han kaka det opp. Og så har han ombestemt seg. Han likte ikke fargen likevel. Men han vet jo at det her er sånn farge som jeg liker. Så da tenkte han at den skulle Bente få. Titta, er ikke den fin? Herregud. Nydelig, nydelig farger. Jeg vet bare ikke helt akkurat nå hva jeg skal strekke. Jeg kan jo ikke strekke noe å ha på føttene. Jeg må jo strekke noe Kanskje det blir et sjal. Det var i hvert fall veldig fin farge. Jeg har litt sånn rart lys i dag. Ser da. Det var Men ser dere hvor fin den er? Den er nydelig. Så tusen, tusen hjertelig takk, Reidar. Det var veldig snilt av deg. Jeg satte veldig pris på det. Jeg føler at det er dippa inn og ut av Ja, nei. Så må jeg se litt mer på jukselappen min. For da, vi var jo noen timer på Fortuna. Vi kjøpte jo litt garn. Men jeg tror kanskje jeg skal vise dere alle de her tingene vi har fått inn. Sånn. Kan vi ta etterpå? Ja. Jeg kan bare liksom lyst til å fortelle dere hva vi gjorde. Som sagt, da strekkekafé. Noen timer. Vi både strekka og flirte og i det hele tatt. Ingen som skrek, tror ikke jeg da, men vi hadde det fint. Kjørte hjem, ble ganske seint. Jeg vet jo søren ta meg klokka. Måtte jo være en halv tolv sikkert, for vi var på hotellet igjen. Og da var vi utsletten, og da tenker jeg at Therese som kjørte oss, også var. For vi har ikke kakla mindre den dagen. Så da var det liksom takk for turen, ikke sant, og kjempesnilt at hun vil gjøre det. Altså. Ta den dagen og drive og kjøre på oss. Det var helt fantastisk. Men så var det liksom torsdagen over. Hopp i køya, opp på fredag, frokost. Da for jentene på bytur. Jeg, hun Therese og Martha. Ikke Martha, Martha. Vi tok toget inn til Trønderbartebyen. Og der var vi en tur på Unikgarden. Mens vi var der, så kom Monica og strikka meg rundt dit. Så vi skrøvla nå litt, og så gikk vi på kafé. Fru Ellen på Fortuna hun anbefalte oss en sånn her, en veldig trivelig kafésak. Og den heter onkel tante eller tante onkel med et navn eller et eller annet. Jeg kommer bare ikke på det. Og jeg har glemt å sjekke det opp på forhånd. Så ja, veldig originalt navn i hvert fall. Vi satt faktisk på den kafeen i flerfoldige timer, og vi strekka, og vi spiste boller og drakk te og brus og spiste mer. Og ja. Rett og slett, dagen begynte jo å gå og forsvinne. Timene gikk. Men sånn gjør det jo når man er i trivelig selskap. Når vi fant ut at vi var nødt til å bryte opp der, og jeg tror Monica skulle sikkert jeg tror hun skulle hente barn på skolen, og sånt, og
vi måtte jo komme oss utover til Helligan. Så vi sa nå farvel til Monica, og så på tur på toget så passerte vi jo Abbeys tekstiler. Der måtte vi jo inn en snartur, så der ble det litt handling. Ja, litt stoff og litt mønster og litt forskjellig. Og så tilbake til Hell med toget, og spise middag og kose oss. Og ut på kvelden så møttes vi jo i baren på hotellet. Det er ganske sånn stor bar i forskjellige sånn nivåer. Ja, veldig greit. Med masse forskjellige sånn sofagrupper og i det hele tatt. Der har vi liksom, ja, redd opp til oss selv på en måte. Vi har liksom overtatt en bit, et hjørne der, og alle som kom og skulle på spinnetreffet, de kom jo sigende sakte, men sikkert. Noen har rokket med seg, noen strekket, og noen spant på håndtegn og skravlet jekk. Inntil vi fant ut at nå må vi jo faktisk gå og legge oss, og da var det, ja, folk forsvann jo en etter en. Og opp lørdag, frokost, samme vise, og vi har et sånn egen konferanserom som vi var på. Og vi var over 40 damer som hadde rock eller håndtegn. Og der var det masse ullfiber, hvis du hadde lyst til å sånn karbor med karmaskin og litt forskjellig, som man kunne prøve seg på, eller ja, lage seg noen ulltulle, eller små Rolex, eller bats, eller kareflak, eller hva man jo vil kalle det. Så mulighetene var til stede til forskjellige ting. Og så hadde hun Ronna, som hun heter, en av de som startet Trønderrock. Eller var kanskje hun som startet Trønderrock, egentlig. Hun har hvert år et foredrag om forskjellige typer fiber. Hun bruker ganske mye tid på å lage det her, og jeg tror hun har vært over til USA og hentet en del ull, altså hele ullfellen, altså det som er klept av forskjellige sauer, ikke sant? Sånn at vi kan få kjøpe litt av de forskjellige fibrene. I tillegg så får vi litt av de fibrene hun prater om, får vi sånn i goodie bags, både vasket og uvasket. Ja, det er faktisk, det er veldig interessant å høre på noe, fortelle, for det er litt historie i det, og du får vett litt om de forskjellige sauerasene, og hvor de oppstod, og ja, egentlig hvis du bare har litt sånn klissehjerne, altså du kan huske da, så er det da det beste ut av alt. Vi har jo quiz, og jeg er jo håpløst dårlig på å ha sånn der klissehjerne, men det er uansett både artig og interessant å høre på noe å fortelle om de her tingene. Så det er da foredrag, og det er da goodie bags, og det er da ull og fiber, og så har jo Ulvei vært der med masse, masse, masse fiber som vi kan kjøpe. Og som regel, altså i år har jeg vært moderat, men som regel så fær man jo hjemme ganske mye mer enn man tror man skal kjøpe. Men da er jo en annen historie. Og så er det liksom, har vi middag på lørdagskveld, fellesmiddag, koselig, veldig god mat på hotellet der, og så er det søndag, og da spinner vi til klokka 4. Og da er det oppbrudd. Og da er jeg liksom, jeg helger over allerede nå. Altså jeg vil bare si det, hvis at du har lyst til å prøve å spinne, og lyst til å være med altså, på en sånn greie som en sånn her spinnetreff, så gjør det. Altså, du trenger ikke kjøpe en stor, dyr rock for å lære deg å spinne. Du kan begynne på håndtegn. Det koster ikke så mye, og litt ull får du alltid tak i. Og lurer du på noe, spør noen som du vet spinn. Spør meg, jeg skal prøve å svare. Ja. Så den helgen var helt fantastisk. Det var faktisk, jeg tror ikke jeg landet i Bodø for i 9-tida om kvelden, og da overnatte jeg, og sønnen min, han bor rett utenfor byen. Og kjørte hjem neste dag. Og var skikkelig, skikkelig, skikkelig sliten, men sånn god sliten, for at man har
Ja, vært med på noe man syns er veldig, veldig artig. Og jeg er kjempetakknemlig for at jeg har hatt muligheten opp gjennom årene til å kunne være med på de her tingene. Det setter så stor pris på. Så jeg har vært på enda en tur. Først så fløy jeg ned til Oslo. Mannen min, han har vært der i nesten en måned. Han har snekra i leiligheten til dattera vår. Hun og kjæresten kjøpte seg leilighet, og den skulle renoveres ganske så ifra scratcha. Så han har nå snekra og montert kjøkken og lagt gulv og ordna strøm og gjort sånne ting. Så han hadde jo en bil som han hadde kjørt sørover med masse verktøy, og jeg hadde lova at jeg skulle komme nedover, og så skulle jeg kjøre hjem med han. Og så lova jo han med at vi skulle på IKEA, da. Så det er liksom kanskje ikke akkurat favorittstedet til mannfolkene, men jeg liker å gå på IKEA. Timene går veldig fort der, faktisk. Det er sånn at du blir kjempesliten og skjønner ikke hvor dagen er gått hen. Men i hvert fall, jeg reiste til Oslo. Vi har noen dager der hvor jeg var og hjelpes til i leiligheten litt. Det gjorde jeg klart å gjøre. Det var litt vasking og setting på plass av ting og litt sånn småtterier som jeg kunne jo gjøre. Hjelpes til med. Da var det litt greit. Så var jeg litt på butikk. De bor rett ved Storosenteret, og vi bodde jo på et hotell som ligger vegg i vegg med Storosenteret, sånn at shoppingmuligheter var jo til stede. Selv om ryggen min ikke er så veldig glad i å gå sånn shopperunder. Det må gjøres med forsiktighet. Men det ble nå en runde eller to. Så vi kjørte hjem. Overnatta i Trondheim. Mandagsmorgen starta vi på IKEA. Fikk sett på en del ting vi tenkte vi skal handle. Og noe var bestillingsvare, så da må vi bestille. Og så fikk jeg med meg litt hjem. Vi har ikke så veldig god plass i bilen da, men litt handling på IKEA ble det nå. Så det er nå egentlig da jeg har gjort sin forrige podkast. Sittet hjemme, farga litt garn, strikka, vært her og vært der. Og i helga har vi vært på Roligheten. Roligheten er den hytta som vi har ut med havet. I et mannskitvær. Det har vært skikkelig sånn sludd og vind og men jeg har nå sett på havet, sett på selen og strikka litt. Og så kan jeg jo også si jeg skal ut på tur igjen. Vi skal til fjells. Vi har lang påskeferie. Da skal vi opp på Jakobsbakken. Ungene kommer. Så vi skal nå handle mat til en armada og mange dager. Og når vi er ferdig med det, ferdig med påska, så er planen at jeg skal på den strekkehelga til Fortuna. Den er vel noen og 20. april. Så jeg føler egentlig at ting går slag i slag her. Jeg er bare hjemme og puster og snur koffert og pakker bag og sekk og ting skjer. Og nå tenkte dere, si meg en ting, skal hun aldri snakke om strekking, denne kjerringa? Ja, jeg skal bare ete litt påskeharre først. Og se inn i den kloke boken min om jeg har fått med meg alt. Jeg tror jo jeg har fått med meg det viktigste. Og er det sånn at noen føler at jeg har glemt å snakke om dem, så må jeg beklage, altså. Men jeg kan ikke klage på sånn koronahue heller nå, for jeg har ikke hatt korona. Men hva gjorde brysten min denne der? Ja, så tiden flyr. Hva har hun Bente ellers bedrevet tiden med? Det her garnsleppet tok jo litt tid. Jeg må liksom ha ordning og redo.
breia meg utover med alle mine hesper og laga lapper og prøve å ha en god oversikt, ikke sant? Sånn at det liksom får lagt de rette hespene til de rette folkene, ikke sant? Og får navn og adresse, og skal det pakkes og skal det sendes. Da tar litt tid. Det går over flere dager. Men det er veldig, veldig artig, og jeg er så takknemlig for at dere støtter. Det er jo small business på en måte. Og ja, nei, som sagt, tusen, tusen takk. Ellers så har jeg strekka litt. Nei, nå skal jeg kanskje ikke si det. Det er det her jeg bruker å si, at hysj, ikke fortell noen at jeg har gjort det. Men jeg strekker prøvelapper. Forskjellige sorter garn, for å se hvordan det blir. Det er jo helt vanvittig at jeg skal si. Det er nesten så jeg blir litt fan av prøvelapp. Her for eksempel har jeg strekket med dobbelt tråd Holst Supersoft på pinne 4 for å se hvordan det blir. Ja, pinne 4. Og det blir jo et fint produkt egentlig når det er skåla opp vaska. Men litt trått å strekke med, syns jeg. Og så har jeg strekka to prøvelapper med ask. Forskjellige pinnestørrelser. Og så har jeg strekka en prøvelapp i single silk som jeg har, oi, som jeg har farga. Som da igjen leder til ferdige prosjekter. Og hva har hun Bente på seg i dag? Jo. Jeg har strikka med en ankers cardigan. Jeg tror det heter ankers cardigan. Det er nå i hvert fall en ankers som cardigan. Den ble jeg ferdig med nå på hytta. Så jeg har ikke fått vaska den. Jeg har bare dampa den sånn, kjøpt. Og fy fasan. Holy moly. Det skal være det diggeste plagget ever jeg har på meg. Hadde på meg. Jeg må strekke med en sommertopp i det her, for den er så mjuk og lett og deilig. Ja, jeg må kanskje vise dere. Den her er strekka som at han er litt lengde på. Han når ned for rumpa mi. Og den strekker fram og tilbake. Og jeg hadde ikke noe kort arm, så jeg har arm på. Så det er ikke noe. Ikke om dere ser fargen. Jeg ble i hvert fall veldig, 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 veldig fornøyd. Så veldig ujevn ut når det, for du strekker jo sånn fram og tilbake, så blir det jo en omgang rett og en omgang rang. Og det er jo single silk er jo merino silke, så den er jo litt gløtt, så den ble jo nesten litt sånn som så, når du strekker alpakka, så blir jo ikke alpakkaen fin, for du, altså, du får ikke fin maskedefinisjon før du har vaska plagget, syns jeg. Og sånn følte jeg det litt når jeg strekka den her. Men bare da at jeg dampa den, altså, han datt helt på plass. Så har jeg selvfølgelig, i og med at jeg ikke har vaska den ennå, jeg har festa alle trådene, men jeg har ikke klippet de av, så det er litt sånn creds. Men fader, jeg må ha en overdel i det her, så jeg kan ha bare rett på kroppen. Den var helt super. Kan ikke si annet. Det her var et plagg jeg digga. Det er da som sagt single silk som jeg har farga sjøl. Og jeg har ikke alternert nøstene. Jeg har bare begynt på et nøste og strekka til det var tomt. Og
Dette er da igjen av nøste 4. Så her er jo det er godt over halvfullt. Hadde jeg vel ikke vekta her. Så jeg får ikke ja. Men helt super. Så, og nå er jeg helt fri for garn og farg på. Så jeg håper jeg skal få bestilt i morgen. Sånn at jeg har kanskje litt etter påske, så er det mer garn å få farg på. Jeg skal i hvert fall bestille inn mer av singelsilken, for der skal jeg ha med hvert fall en topp. Den var helt suveren. Så deilig. Og jeg ble veldig fornøyd med farger. Jeg hadde liksom lyst på litt sånn ordentlig fresh pink rosa. Rosa! Så ja. Nei, jeg kan ikke si annet. Den her er jeg kjempefornøyd med. Og så er det jo det her Jeg er jo ikke en person som vanligvis liker å strekke samme mønster flere ganger. Det er jo litt sånn hat hos meg. Men det er noe med ankersen, altså. Jeg kan ikke sette fingeren på det, men det er en mønster som på en måte passer til de fleste. Den faller veldig fint. Og akkurat altså, den måten det er gjort på her, jeg syns jeg får ikke verken for mye eller for lite. Eller han bare liksom blomstrer når du kler den på deg. Nå har jeg ikke sydd i noen knapper her. Da skal jeg skal finne meg fire fine knapper å sette i her. For jeg har laga fire knapphull. For jeg blir aldri å kneppe hele jakken. Det er ikke med, liksom. Så jeg skal ha sånn at jeg kan kneppe att de her øverste akkurat på. Jeg har laga knapphull helt ned til der som bærestykket på en måte slutter. Så ja. Ankers, petit nytt mønster i håndfarga singelsilk er så deilig. Så har jeg gjort ferdig en annen sak. Som dere har sett før. Og den har jeg faktisk bruka en del. Den ble jeg kjempefornøyd med. Jeg har brukt den så mye at jeg har måttet vaske den igjen. For jeg følte at det var på tide. Og det er den her. Pinkfis. For en digg genser. Den var så deilig å ha på. Og den er jo litt sånn her ja, oversized eller boxy. Ikke så veldig stor sånn kant på halsen, men fin, sant? Hvor dere ser at det blir nesten litt nedrenga. Og det er det jo for så vidt. Og så er jeg laga sånn her. Hva det heter det nå? Ja, jeg ser, det er jo da de kaller drop shoulder. Så, og her er litt for korte rader. Og så kommer armen her ute. Så det er ikke sånn kjempelang arm. Den er plukka opp og strekka på. Og så er det jo den her vakre. Oi! Hva i all verden? Å, jeg var nå jeg starta noe her. Nå har jeg en e-spinner som holder på å ete opp et karefrakk. Ja. Jeg skulle vise dere den laceboarden her. Den er så fin. Og den går opp på hver side av genseren. Både foran og bak. Og jeg ble kjempefornøyd med farger. Og den er strikka i en tråd Tilia ifra Filcolana. Og en tråd med Fabel ifra Drops. Og jeg må si da at det er nesten så jeg kunne ha tenkt meg til å strikke en til. Oppå skuldrene så er den faktisk strikka i hopen. Får det her den kanten som går ned her. Men den var Jeg gruer meg jo så for å liksom strekke den her etter deling. For han er strikka nedenfra og opp. Så han er litt lengre
bak, inn fremme, og så er han koblet ihop en her oppe, så dere ser at splitten stopper. Og da strekker du jo rundt, helt til du kommer under arm, og da skal du jo dele den i to. Og da synes jeg egentlig det var litt pæs. Men så var det sånn at når jeg satt meg ned med det, og tenkte, nå skal jeg strekke litt på det, så gikk det egentlig veldig greit. Og jeg gruer meg jo så til å strekke de her leserapportene på ranga. Men det var easy peasy. Så har du sett på denne genseren og tenkt, nei, jeg tror ikke jeg skal ta sjansen. Bare gjør det. Du blir ikke anger. Den er så digg å ha ferdig. Jeg har nesten bodd litt i denne her. Det er sånn at jeg har måttet lete frem noen i andre gensere mine og brukt yoga og til, sånn at ikke folk skulle tro at jeg bare hadde en genser. Så Pink Fizz av hun Drea Renee Nitz, Andrea Mowry. Super, super fornøyd. Jeg synes den ble så fin. Jeg har fått masse kommentarer på den, så jeg tror flere synes den så bra ut også. Ja, den er jo litt oversized og sånn, altså du kan jo vurdere hvor mye positiv is vil du egentlig ha på genseren din. Jeg kunne ha klart meg med litt smalere, men den er, altså, det går fint. Så, jeg var tørst i dag. Vi har spist bakt potet til middag. Så det var mye krydder i smøret. Så har jeg strekket ferdig. Ja, ja. Den ene er ferdig. Den andre er bare ferdig. Marius pannebånd. Det er ferdig. Det betyr at det ikke er vasket, men trådene er festet og det er ferdig strekket. Så når det er vasket, så er det ferdig. Neida, bare tøva. Det er ikke vasket, ikke blokket, men skal da. Det er strekket i droppsliba. I rødfarge, og den hvite som droppslimaen har er ikke sånn snykvit. Og den røde er litt sånn dempet rød på en måte. Jeg har liksom ikke en som ønsker seg Marius pannebånd. Så da tenkte jeg, ok, men nå er jo det her ganske sånn stort, altså høyt. Så jeg strekket jo det der da i lima, og så tok jeg et som jeg strekket i merino ekstra fin. Så kuttet jeg bort. Som dere ser har jeg fjernet noe på mønstret. Både over og under kryssene. Og her har jeg ikke festet tråd. Men det er jo et mer sånn kort pannebånd på en måte. Så jeg skal feste tråden, og så skal jeg skulle opp det her også. Og så når den tid kommer, så skal hun få prøve å velge. Hvis ikke bare sender begge til henne. Vi får se. Så kan hun gjøre hva hun vil. Det er nå en ettermiddagsstund. Dette strekket jeg jo bare på et øyeblikk i går kveld. Denne tok jo litt lengre tid, for det er jo litt mer bordet da. Men... Og så blir det jo litt, som dere ser, er jo litt fargeforskjell. Den ene røde er veldig rød, og den hvite er hvit, mens den her, største her, er litt roligere. Så, da var da de to ferdige. Og så, jeg må klare meg, for jeg ble varm. Her ble det varmt, ja. Så er det sånn at jeg har et siste ferdig produkt. Og som dere vet i forrige episode, for de som har sett forrige episode, var det å bemerke, så startet jeg og Evestrik samstrekk på Bjørnli lua og Bjørnli sokken.
som hun Marit på Fortuna har laget mønster på. Den samstrekken går til 1. mai. Du kan bruke hashtag bjørnlisamstrikk på Instagram. Og det blir premier sånn etter hvert trekt. Vi må bare bli ferdig med strekkingen først. Og når jeg satt på Fortuna på strekkekafé, så skulle Ellen fortelle historier, for det var snakk om at vi strekket Bjørnli. Så Ellen skulle fortelle historier om at det var noen som strekket sokken, og den ble så innmari trang i leggen. Og det var kanskje ikke så rart, for at, det skal være noen flettinger, og de flettingene skal liksom være med en, noen omganger imellom. Men vedkommende hadde halvert, sånn i stedet for å strekke, sier tallet, 10 omganger og flett, så hadde vedkommende strekket 5 omganger og flettet. Så det var blitt litt mer sånn flettesnurring enn det skulle være. Ergo, da blir strammer. Så da ser jeg på Ellen, så sier jeg at jeg er veldig tynn i anklene. Så ser hun Ellen på meg, og så tror hun skjønt da, for jeg satt jo der og strekket huvet. Og Reidar, han flitt godt til meg. Så gjorde han for så vidt de andre også. For jeg har gjort akkurat den greia. Jeg hadde jo ikke lest oppskriften godt nok. Og da skjer faktisk ganske mange ganger. Jeg har jo sett da at søstrene sisters på Toretten Rang, de har jo strekket litt feil innimellom de også i det siste, så jeg tror det en epidemi som går. Jeg har strekket og flettet alt for ofte. Men jeg orket ikke rekke opp. Hun har vært sånn. Jeg har satt på en dusk. Og den huva har jeg strekket i droppslima. Nå er jeg jo ikke så innmari søt med lue da, men den ble sånn. Jeg har jo sånn forferdelig sveis for tida. Sett på en sånn liten dusk, så har jeg strekket. Så, og det tok jo lengre tid for at jeg flettet så ofte, så derfor tok det litt lengre tid å strekke denne huva. Så hiv det meg på samstreken til meg og evestrikk. Der er ferdigtråd i gruppen, podcastgruppen vår på Ravelry. Jeg skal legge lenke, nei nå prater jeg pent hva, lenke under her, under filmen, på hvor dere finner gruppen både til meg og Eve. Jeg skal prøve å huske da. Så, men sånn, det er et kjempefint mønster altså. Og så er det litt sånn der at det er lett å lære da. Sånn at det, og det er veldig lett å lære det å feile, og huske bare det å feile, sånn som jeg gjorde. Men jeg har drevet på å avvente meg på en sokk. Så det er mye ferdige bjørnlig hua. Jeg kan jo selvfølgelig ikke legge den inn i samstrekken, men sånn ser den ut. Jeg skal legge bildet på Instagram, så kan dere se. Ja, da hadde jeg kommet ferdig i dag, så da legger jeg bare på, og så snakkes vi en annen gang. Jeg har ikke mer ferdig. Det har jeg ikke. Men jeg har kanskje litt mer på hjertet. Ja, vet du, det her ser ut for å bli en lang episode. Jeg må prate fort. Og så var jeg så trøst. Hvor skal vi starte henne? Pågående prosjekt. Vi fortsetter med Bjørnli. Før, jeg startet jo på sokken. Nå er det ikke sokkeblokker med. Men jeg strekket ferdig en sokk, og jeg strekket i det her Sachsenmeier Regia Soft Glitter i en farge som heter 31, 00031. Den er lys rosa lilla lavendel med masse fint glitter i. Og jo så fin, men jeg har altså klart jeg var kommet hit et. Og så oppdaget jeg plutselig at her nede hadde jeg snurret for ofte,
Så da måtte jeg rekke ned og så strekke oppover igjen. Så kom jeg hit etter, og så oppdaget at der hadde jeg snurret for mye. Så da måtte jeg rekke ned dit etter igjen. Men da, etter da, har jeg klart å holde meg. Og så har jeg... Altså, når det gjelder sånn her da, på sokker, så er det sjelden at jeg egentlig leser veldig mye mønster. For jeg bruker den her, hvor jeg strekker og forsterker her, og så har jeg de tre maskene som strekker rillestrekk i en på hver side av halvflappen. Og så har jeg... På engelsk kaller de da for turning heel. Det er når du strekker det her under her. Men jeg har felt... Sånn som hun Marit sier at vi skal på tå. Ja. Jeg angrer litt på at jeg ikke strekket litt. Altså, en snur til på leggen kunne jeg godt ha unnt meg selv. Men nå gjorde jeg noe ikke da. Men jeg synes sokken blir superfin. Så hiv dere med. Jeg tror det koster en... Jeg lurer på om det var rundt, var det 70 eller 75, jeg tror det var 70 kroner. Jeg har ikke skrevet det forrige gang. 70 kroner for begge mønstrene. Altså både lua og sokken. Og her er jeg kommet på sokk nummer 2, som jeg la opp her om kvelden. Det blir litt mer enn bart. Det er mer sånn flipskjegg. Så... Ja, det blir det blir. Jeg får strekke den ferdig i... Så kan jeg bli ferdig denne vekken som kommer, så blir det i påske. Så har jeg... Jeg har ting som jeg ikke har strekket på i det siste. Jeg har bare koset meg med denne ankersen. Jeg har de der sjokkene. Det er garn fra garnfeien. De har ikke fått noe... Mer kos siden gangen siste visst. Rabarbra heter farga. Ja, det er sånn væskestrekk. Så de er nå der. Jeg glemte å si da. Jeg har bjørnlissokken i en liten prosjektpose som jeg har fått ifra Odilla på strikk. Marit. Og den her, med sokken i, den har jeg fått ifra Eve, med en liten sånn her musikknoteknapp. Også sånn koselig som har dyrefigurer på baksiden. Med en lavendelpose oppi. Så har vi Reidars tjukke perlerib, som jeg ikke har strekket. Jeg skjemmes at jeg har strekket de ferdig. For jeg har jo en hel ferdig sist. Og jeg tror jeg har strekket to omganger. På de her. Altså. Den er jo straks ferdig. Det er jo bare å komme seg i gang. Og, ja. Skjemmes, skjemmes. Skulle jeg si til meg selv. Forskjellig, men fin. Vann i pinsetten min. Han lå i strekkevaska. Ja, ja. Så, Reidars tjukke perlerib. Og Kristin i Frekken K har jo hatt samstrekk på den. Så den får jeg jo ikke vært med på. Jeg lurer på om ikke det var en samstrekk på ankers for tida. Da må jeg sjekke opp. Kanskje at jeg skal legge ankersen min inn i der. Hvordan noe enn var henne. For jeg... er et håpløst rotehue når det gjelder å huske som er samstrekket. Og så skal jeg liksom ha dere til å være med på min samstrekk. Holy moly. Dere har sett at det begynte på en genser fra Boylan Knitworks som heter Cashmack. Cashmack. Morsomt er at jeg hørte i lydbok i forrige vekka. Og der var de i Cashmack, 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 som jeg ikke helt vet hvordan jeg skal uttale det. Den
ser sånn ut. Den er litt på vent nå. Jeg er litt usikker på om jeg faktisk skal strekke den likevel, eller om jeg skal rekke den opp. Fargen er veldig fin. Det kan hende at jeg finner andre mønster å bruke de her fargene på. På samtidig så... Jeg trenger jo ikke å strekke alle de der mønsterstripene. Jeg kan jo ha ei oppe, og så bare ha ensfarget resten. Da går jo an. Dere vet nå. Den er foreløpig på lockdown, eller lockout, eller hva vi skal kalle det. Ja. Så. Har jeg noe som jeg faktisk, han har egentlig ikke studert det helt selv. For jeg har jo begynt å ha sånn samarbeidsprosjekt med modern. Sånn som de knestrømpene som jeg visste forrige gang. Det var jo sånn samarbeidsprosjekt som vi har. Som jeg har lurt om mamma meg på. Så nå lurte jeg meg på et tellet. Her er en... Det er faktisk et hefte fra Sandnesgarn som jeg har, som heter Norske ikoner, tema 51. Sånn ser boka ut. Mønstret heter Lærdal, og ser sånn ut. Den synes jeg var kjempefin. Det var faktisk hun Eve som tipset meg om mønstret. Jeg hadde jo heftet, men det var egentlig ikke... Ja. Jeg tror jeg kjøpt heftet for at jeg skulle strekke noe annet. Som sikkert ikke har bidd, for at det lå noe bare der. Det er jo masse fint oppi her, både for store og små. Nei, og jeg vil tipsa meg om det, for jeg kunne godt ha tenkt på å strekke en ny genser til gubben. Og... Han vil jo ikke ha grå og sånn som du ser på bildet. Han er jo grå, mørkegrå, og ser nesten ut som det er lysegrått, så jeg bruker i kontrast. Jeg har jo ikke egentlig lest på... Det er brukt hvit, står her. Men jeg synes jo den ser litt lysgrå ut. Ikke nøye. Jeg tenkte at kanskje jeg skal spørre mamma om hun kan strekke glatt strekke inn. Så kan jeg ta mønsterstreken. Så jeg sier til han, Magne, hva slags farger vil du? Vi har lyst på denne gensen for det første, om du spør om han synes mønstret var fin. For selv om han sa sist han ikke vil ha, så var det jo for han ville ikke ha grå og hvit. Så sier jeg, man kunne jo tenkt etter denne i andre farger. Ja, da kunne han ha tenkt seg til. Ja, så sier jeg, hva du vil ha? Du vil ha blå og hvit, du. Ja, det var da han vilt. Så. Dropp snor. Marineblå. Farge 15. Og hvit 01. Og så... Får en uttørt om mamma med mønster og garn, og en hun ikke har fått studert det her ennå, men her er noe plutselig, altså en vekka har det annet. To armer. Og en bole. Så da jeg nå skal finne ut da, jeg skal tre bolen over på maskeveier, sånn at Magne kan prøve den på seg. Og så skal vi se om armene er greie. Og er den sånn at det er bare å fortsette, så må nå jeg da etter hvert strekke den her mønstergreia. Og mamma er ikke glad i å strekke flerfargemønster. Hun er en reser på blanderstrekking. Da kan hun. Men hun liker ikke å strekke flerfargestrekking. Så, ja.
bare i en hvit sånn pose. Så den, den skal vi se litt på. Som sagt, samarbeidsprosjekt med modern. Hun har jo gjort sin jobb på no time, så nå skal sikkert jeg bruke et år på min jobb. Men fin genser. Veldig fin. Skal egentlig strekkes i tynn alpaka ull. Lurer på hva det er den. Om den var gått ut. Ja, da var det noe som var utgått, og så var det kommet noe annet i stedet. Det skal være en strekkefasthet på 26 maske. Nå har ikke jeg målt mamma sin strekkefasthet, for hun må ikke begynne å prate strekkefasthet. Det er ikke tema. Det er ikke sånn som hun har lært seg helt tatt. Hun har strekket, fått klærne til å passe. End of discussion, liksom. Da har dere sett alt det her som er pågående. Og alt som jeg har som er ferdig av strekking. Så, da er det over til spinning. Jeg måtte jo ha noe på rocken når jeg var på Trønderrock. Så jeg hadde en hespa med ull som hun Tante Ull, eller Marianne Glørstad heter hun nå egentlig. Hun hadde farger. Jeg har jo noen fiberfletter som hun Marianne har farger, og de er jo eksklusive for at hun farger ikke lenger. Og det er så trist, for hun er så flink. Hun har en, ja, nei, hun er bare helt super. Det var sokkegarn, og det gikk i lilla, beige, grønn-ish. Og jeg har ikke vasket og tært meter. Men garnet ble sånn. Så det her skal bli sokka. Lucky me! Da gleder jeg meg til, for jeg skal strekke sokka av da. Det er spunne og kjedetvinne. Nei, det er det ikke. Nå skrønner jeg. Det er ikke kjedetvinne. Dette er faktisk ekte tretråds. Ja, for vanligvis bruker jeg kjedetvinn for å bevare fargeskiftene i garnet. Det er en av mine sånn go-to-måter å spinne på. Det er at jeg spinner flettet tvers igjennom, og så kjedetvinner jeg. Men denne gangen så tenkte jeg at jeg skal ha skikkelig tretråds. Så da er det. Da blir det fine sokker på meg. Så vannet. Vi hadde sånn premietrekningsgreier på spinnetreffet. Så vannet en elita sånn. Ja, unnskyld meg. En liten fiberflette kan tenke meg til at jeg ikke vet om en, så kanskje en 10-15-20 gram. Ifra Spindles and Stitches. Og den har jeg bare spunnet tvers igjennom og kjedetvinnet. Skal vi se. Det var kanskje like greit å ha det sånn her. I dag er en sånn at jeg skulle sikkert ikke ha spillet inn podcast i dag, for det er bare tullet. Sånn. Nå ser dere. Den var jo litt søt. Kanskje jeg kan bruke den i sånn, ja, noen mønsterfarger i et forvokka, eller noe sånt, med knittere.
Og så har jeg på rocken som jeg holder på med, så har jeg de her batsen som jeg bestilte hos Regnbuebats fra Ulvøy. Så jeg har spunnet en. Han er inni der. Forskjellig farge. Vises ikke alt. Men det er de fargene du ser der. Jeg tror jeg skal kjedetvinne. Så jeg har fire sånne her. Så den er ferdig. Så har jeg to sånne. Og så har jeg en på rocken. Nå holder rocken min på å spise opp litt rødfarga her. Jeg tror det må være noe magisk som skjedde her. Men jeg var borti noe, så han begynte å spise opp den her. Den er nemlig akkurat begynt på. Skjønner ikke hva som skjedde. Plutselig så begynte han bare å svirre og gå her. Ja, det her er faktisk ildbilen min. Sekseren. Den største. Den hadde jeg med meg på treffet. Veldig greit. Ikke for tung. Og nå har jeg vært og kjøpt brukt en gammel beautybag som jeg håper er akkurat så stor at jeg kan ha den i når jeg skal ut på tur. Jeg har ikke fått sjekka det ennå. Så har jeg satt jo og spant i sted. Det er jamboree. Lama fiber heter den. 100 gram. Så det er lama jeg spinner. I sånne farger. Den spinner på min Mayakraft Little Gem. Min Little Gem ser kanskje litt rar ut. Så har du rockehjulet der, og så er det dobbelttråder nederst. Og den her rocken fra Mayakraft, han er laga på samme prinsippet som sykkelpedalsystemet når du sykler. Sånn at du trenger å trø kanskje halvparten så mye på denne som på en vanlig rock, som ikke har samme systemet. Men det kan, altså, nå har ikke jeg studert da, men jeg tror kanskje at alle denne type fra Mayakraft har samme systemet. Kjempestødig rock. Han er litt tung, ikke sant? Og står veldig stabilt på gulvet. Det er ikke noe. Han beveger seg ikke, noe svaiing, noen ting. Koster noen kroner. Dette er jo den minste av Mayakraft sine, så han er jo kanskje også den billigste. Men fader, altså, skal du ha en stødig rock, en trørock, så tror jeg det er ikke bortkasta penger, altså. Just saying. Så da blir det lama på Little Game. I disse glade fargene. Spennende. Det her er egentlig farge. Jeg har ikke hatt fiber som har vært sånn klar. Det her er jo skikkelig sånn sukkertøy. Ja, kanskje litt sånn påskefarge. Påskeeggpyntfarge. Kanskje det er derfor jeg tok den fram nå. Ja. Ellers så har jeg fått noe som heter for Scrappy Sock Bundles. Dette er supersokk pluss superwash, 90% superwash merino og 10% nylon. Det er Wound Up Fiber Arts som lager sånne her små. Det er en pose full med sånne små biter. Så du bare liksom plukker og bare spinner. Og så blir de så kule. De blir så skikkelig sånn sjattert og ja. Veldig, veldig artige sokker. For de aller fleste strekker jo sokker av det her. Så den bestilte jeg her for et par uker siden.
plutselig en dag så lå den i posten. Det er et av de neste prosjektene jeg skal ha på rocken, tror jeg. Det er denne her. Nå er vi altså inne i, da jeg har fått inn tydeligvis, da jeg viser dere nå. Så på spinnetreffet kjøpte litt Otto Solveig. Jeg har kjøpt noe som de kaller for isdronningen. Kjøpt 200 gram merino og glitter. Sølv. Ser ut som en... Det er glitter, altså. Rett og slett. Nå orsker jeg ikke å åpne posen og dreie det ut, for det har jeg gjort en gang, og den bare kommer ut som en sånn her sprøttende situr i eska. Og vil ikke tilbake på plass igjen. Jeg føler at jeg ikke ser på dere i dag. Jeg beklager. Jeg er helt... Men de to... Og så kjøpte jeg... Denne her lå nå litt fint da. To sånne her. Og det her er... Det er jo Solveig som har farget, eller Ulveig. Det er 50 merino, 25 tussasilke og 25 tweed. Og jeg så jo før med at dette kunne bli noe fint i lammet den sølv. Jeg gjorde det lilla. Jeg og mine farver. Lilla og rosa. Me like. Kastet på gulvet. Jeg kjøpte noe annet også på spinnetreffet. Og jeg vet at Therese har visst si. Jeg har kjøpt en prosjektpose. Og hun har foreslått at du kunne bruke den til toalettveske også. Det er altså hun Kristin Nilsen, damen er fra Bergen. Eller da området. Hun er så kunnskapsrik, og det er så artig å se når hun legger ut hva hun har laget. Det er helt fantastisk. Men hun har altså sydd, det er lin, hun har håndtrykt mønster. Og hva det står her? Ytterstoffet lin, innerstoffet bomull. Snora har nok flattet og ordnet selv, og den er lin. Den fuggeren, den blokka som hun har brukt for å trykke den, den har hun også laget selv. Men alt er håndtrykt. Og jeg blir så imponert. Og hun har så mange fine, og det er nydelig, nydelig, nydelig fine poser til håndtegn. Hvor hun hadde tatt noen blomster, mener hun har i hagen, ikke hva? Som hun hadde brukt maler på, og så trykt. Og alt det. Jeg er så imponert. Kristi, hvis at du ser, jeg tror ikke du gjør det da, men det her er håndverk. Så har hun lite merke her, så står det krøll på. Kjenner dere hvordan det er stå? Det var kanskje vanskelig. Men det var en av de tingene som jeg var så fornøyd med at jeg fikk kjøpt med. Jeg vet at hun Therese har ei, og jeg har ei. Og jeg vet ikke om hun hadde flere. Hadde hun ikke flere, så er vi i hvert fall to som var heldige. Vi legger den der. Og så... Når vi er på denne spinnetreffet, så er det jo, foredrag om ull. Og det her var volum 8. Fibergull, ull er gull. Så da får vi info om de sauene som vi får ullprøver på. Og da var det altså Targi, Jacob og Lincoln. Så her har vi ferdig vaska, så vi kan bare spinne. Og så har vi uvaska, og hvis dere klarer å se det,
Vaska og uvaska. Det er litt fargeforskjeller her. Så ja. Vi har litt vi kan arbeide med. I tillegg så kjøpte jeg 300 gram med Targi. Der ser dere vaska Targi og uvaska Targi. Det er litt forskjell. Bare litt. Og så fikk vi jo goodiebag. Vi fikk sånn her liten prosjektmappe, eller pennal, eller hva vi skal kalle det. Gult og rosa var tema tydeligvis i år. Så fikk vi spinnekort. I år var sauen gul på genseren sin. Sist vi var, så var han rød. Så han bytta klær. Jeg tror det er noen som strekker nytt til han. Og så var det superartige små maskemarkører. I gult, det var sau. Smileys. Sjekk ut daglyset. Chihi, sier han. Og så var det en Den var jo litt fin. Det er en sau med strikkepinner. Ser ut som et nøste. Og så var det da selvfølgelig årets penn som står Trøndelag Treff på. Og her har han òg gul genser. Og sist så fikk vi en nydelig fin liten med sånn bat som er spesiallaga til oss. Ifra Spin Jones. Og jammen har de fått laga en bat i år òg. Det er da Merino Firestar, Eri Silke og Mulberry Silk. Og min er gul, med bitte litt rosa inni. Ifra Spin Jones. Spin Jones, samme som har laga den her. Jeg har jo spunnet den ankers T-skjorta mi som jeg viste i forrige. Den er da spunnet av gradient fra Spin Jones. Så det er en av favorittene mine, og det er liksom fiber fra Spin Jones. Det liker jeg veldig godt, det må jeg si. Hun er flink. Hun er superflink. Så tror ikke det var mer ull her som skulle forevises. Jeg har ikke med meg, mener jeg, noe av alt tøyet jeg har kjøpt. Jeg har faktisk en ting jeg har glemt å vise dere, som er ferdig. Men la oss ta det til slutt. Jeg mener det var på Stoff og Stil at jeg fant de her. De heter Freya Cozy Luxe. Merinoull, babyalpakka, mikrofiber og polyester. 10% av hver av de to siste. 50 gram, 210 meter. Det var sånn fin blåfarge, så var det veldig sånn fin glitter. Så jeg kjøpte to. Bare sånn. Ja, for å teste. Så kjøpte på Fortuna, når vi var på strikkekafé. Kjøpte kamma ifra Permin, som jeg synes var litt og litt artig. Den her er veldig dus og lys i fargen. Den heter kamma. Og jeg tror Marit og Ellen hadde strikka noe prøveplagg som de viste i siste podden. Det her er 67% ull, 20% fin alpakka, 5 silke, 6 akryl og 2 viskose. Så jeg lurer på om jeg blir kanskje strekket noen huver, eller kanskje jeg kan strekke på rotta. Vi får se. Det var sånn artig å prøve, tenkte jeg. Jeg har ikke prøvd av garnet før. Så handla jeg Ja. Så kjøpte
Få alt på rett plass her. Deko Merino. Fortunas Deko. Ikke sokkegarn, bare Deko Merino. I en sånn grønn farge. Og så kjøpte jeg i din blå farge. Jeg tenkte, din der blå, jeg tror jeg kanskje skal bli huva til gubben. Ja, jeg vet ikke. Kanskje strekker huva til meg selv. Og så kjøpte jeg et hespe med Deko sokkegarn, og det er gruvearbeiderne Hanna og Marianne. Ser sånn ut. Og så... kjøpt jeg to nesten med merino jakk. Jeg har strekket sokker en gang før av det her, og synes det var et godt garn. Så det ble noen de fargene av det som var der, så ja. Det er jo ikke bare bare. Så kjøpte jeg et par lykke rundpinner, fordi jeg har lyst til å prøve. Driftwood. Så kjøpte jeg tre med glitter. Tynn glitter tror jeg. De er fine. Du kan jo ha i lamme når du tvinner, når du spinner garn. Veldig kjekt. En lang kassalapp. Sånn der. Og så, når vi var inne på Unik Garn i byen i Trondheim, så hadde de bøker ifra Marie Wallin. Og da har jeg faktisk tenkt mange ganger at da har jeg veldig lyst på. Jeg har lyst til å strekke noe Fair Isle. Jeg har bare liksom ikke... jeg har liksom ikke kommet dit sånn ordentlig, for at jeg må liksom... dette må planlegges litt. Det er jo så masse flott oppi her. Vanskelig å vise. Men det er jo litt artig, det er huven de laget. Så jeg skal nok strekke meg i huven med det første. Da blir det nok. Synes jeg den der er litt fin. Men de hadde flere bøker på Unik ifra Marie Wallin. Så det kan godt hende. Og de har jo, på Fortuna har de jo James & Smith. Som jeg tror kan brukes. Så da var vel egentlig det meste av innkjøp. Bytta til meg et hespe med DK sokkegarn i Gruseter smeltehytte. Det bytta jeg med sjåføren vår, så Therese. Den synes jeg var fin. Kjempefin. Så da har jeg muligheten til å strekke sokka der. Og så hadde jeg et nøste med meg som Therese såg Moni, altså Therese Oddane såg Moni. Og da bytta vi Fine Fish Yarns Hand-Dyed. Som er det gult og rødt og kvitt, ja, ja, så morsomt. Og så er det en pinn med, det her er jo sikkert, det her er vel, er det noe, skal vi se. For det her er en liten maskemarkør, som ikke viser som en med. Så ser det ut som en bok. Og så står der, noe på som ikke er klart heller helt å... jeg tror det er noe sånn tema oppi mot... kan det være noe Roald Dahl eller et eller annet? Jeg husker ikke helt hva Therese sa. Ja. Så det er bytte, bytte. Så skal dere få se hva jeg har sydd. For jeg har sydd.
Jeg har sydd med en ferdasekk. Med lomme foran og bak og fôr, lomma inni. Og den er kjempestor. Sånn at den her kan du bruke hvis du skal flytte. Eller reise til syden og trenge mer, altså. Det er nesten som den er så stor at du kunne bruke den i stedet for koffert. Hva skal jeg si om det her? Det var et spesielt prosjekt. Kjøpt stoff, fôr og sånn her inni fliselin eller vatt. Og alt utstyr på stoff og stil når vi er på spinnehelga. Mønstret har jeg bestilt hos Ida Victoria. Så den kom i posten. Hun har en video på YouTube. Så viser det trend for trend hva du skal gjøre. Og når hun viser det da, så er det da egentlig veldig enkelt å sy den. Da er det vanskelig det å klare å klippe ut de rette delene til den rette størrelsen. Og den, da hefter seg for meg som forteller om fremgangsmåte. Den funket ikke for meg i hvert fall. Nå vet jeg jo erfarne syere som også ser at de synes ikke det var overvettes bra mønster. Skriving og ja. Jeg tenker at for det er tre forskjellige størrelser på sekken, og så er det veska. Det kunne kanskje ha vært trykt på tre forskjellige ark da, eller jeg vet ikke. Jeg synes det var et sånt kaos på det mønsterarket. Og så var det ikke laget en oversikt over hvordan deler er det du skal klippe til sekken. Og hvordan skal du ha til veska? For da er det ofte sant når du skal sy bukser eller genser, så er det visst et sånn, en sånn tegning av stoff, og så liksom mønsterdelene, gange to, gange en, gange ditt og gange datt, ikke sant? Men da savner jeg litt på det her. Ja. Men da var altså, jeg brukte jo mange dager på å klippe ut delene og være sikker på, altså, tegnmønstret tok kjempelang tid. Kanskje lengst tid. Og så skulle jeg klippe ut delene, og så skulle jeg liksom se på denne videoen, og så endte opp med at jeg så på videoen mens jeg sydde. Dung, dung, dung. Step by step. Ja. Jeg hadde den med meg til Oslo, og det er kjempegod plass igjen. Så dette er største størrelse. Jeg vil anbefale deg å sy en mindre størrelse. Jeg er 1,60, så dette har jo passet til et menneske på 1,80 mer. Og enda så er den stor. Hun sier jo da selv at dette passer størrelsen large kanskje mer til en mann. Men det, ja, smak og behag. Men det var et artig prosjekt. Jeg synes sekken ble ganske fin den, synes jeg. Så, ja, det har vi gjort da. Og så har jeg en ting til. Dette er veldig rotet, kjemperotet i dag. Kaos, kaos, kaos uten kontroll. Jeg blir borte et øyeblikk her. Beklager at det restet på kameraet, men jeg hadde klart å sette kamerafoten oppå den der. Mørk knas. Ah, knasende salt. Minde sjokolade. Du. Den må jeg jo teste når jeg har lagt på. Jeg har fått pakke i posten. Det var suttelade. Der var det en Corres Shea Butter Almond Oil håndkrem. Der var en en søt maskemarkør, det er en lilla sau, og på den står det «Du er god som gull». Og så var der vaska ull.
Jeg husker ikke helt Det her har jeg fått hos Therese. Det er sånn skikkelig sånn her en kosepakke ifra Therese Oddane. Med ull som hun har vaska. Der står ikke hvordan ull det var. Og jeg har glemt det av, for jeg vet hun prater om å ha den der ulla. Men da finner hun det ut, da. Det er noe helt klart sikkert noe norsk. Tusen hjertelig takk, Therese, og takk for ei trivelig helg. Og Martha, du òg. Syns vi hadde det kjempeartig. Da har jeg ikke så veldig mye annet jeg skal gjøre enn at jeg skal fortelle dere hvem som vant smykket. Som jeg viste dere i forrige episode. Og Heidi ifra Efjord smykker. Hun har altså donert, eller gitt, eller hva vi skal kalle det, et smykke akkurat likedan som jeg har på meg. Det er en av dere ser den. Og jeg snakka jo litt om det her smykket på forrige. Og oppfordra jo at dere skulle gå inn på Efjordsmykker. Gå inn på Facebook på Efjordsmykker og se. Det er håndlaga produkt. Det er altså ei superflink dame som sitter på verkstedet sitt og lager så masse fint. Skal vi se. Da var feil. Hun har så masse fine ting. Dere er nødt til å gå inn og se her. Bilder. Og det her er jo bare litt av det hun har. Så sant. Her er Annas, og det er alt det hun lager. Hun bruker en del perler og skjell. Ja, nei, hun er så superflink. Og jeg syns jo er kjempeheldig at hun Heidi, som hun heter, faktisk vil dele med dere gjennom min podkast. At jeg får være den lille julenissen av og til som gir dere et sånt fint produkt. Vi har hatt nål og forskjellige ting. Jeg tror det her må være tredje eller fjerde gangen at jeg har fått noe ifra Heidi som jeg deler videre med dere. Og jeg syns jeg er kjempeprivilegert som har fått lov til det. Reklame. Ok. Men det er faktisk altså, det er ganske unikt. Det er som om når vi sitter og gjør de tingene vi gjør, og føler at vi har gjort, vi har laga noe som er verdt litt, ikke sant? Og det er både tid brukt bak tingene, ikke sant? Og energi og kunnskap. Og det ligger kjærlighet i hver ei maske vi strekker, og alle de her tingene som vi tenker på. Sånn er det nok. Med Heidi òg, når hun sitter og lager alle de flotte smykkene. Så inn og se på Efjordsmykker på Facebook. Og ser du noe du har lyst på, så send henne en melding. Jeg tror ikke hun overser da at noen har lyst til å handle også. Når man er en liten aktør i det store greia, så er det hyggelig at folk ser oss. Ja! Er dere spent på hvem som vant? Hun som vant, hun har skrevet en liten kommentar her som står 'Nydelige nupperellemarkører og nydelig smykke', skriver hun. Og den heldige vinner er altså Margrethes hobbykrok. Så Margrethe, hvis du ser det her nå,
Send meg en melding så jeg får adressen din, for den tror jeg ikke at jeg har. Margrethe har podkasten 'Margrethes hobbykrok' på YouTube. Og er også leder i Norske Strikkeforbund. Så det var hyggelig. Gratulerer så masse. Som sagt, ta kontakt gjerne på Instagram. Send meg en melding der. Så får jeg sende det her fine smykket ned til deg. Kjempeflott. Jeg er veldig fornøyd med mitt. Jeg føler meg skikkelig pynta når jeg har det på. Nå vises det kanskje litt dårlig, men der ser dere det. Heldige oss. Ja, altså, jeg har ikke tatt tida. Jeg har ikke peiling på hvor lenge jeg har skrøvla i dag. Jeg håper dere har klart å følge meg i det her kaoset. Jeg er forvirra sjøl. Jeg tror ikke jeg har glemt noe. Dere har ikke fått sett alle stoffene jeg har kjøpt. Eller alle. Jeg har kjøpt litt stoff. Litt ting og tang. Ja. Da får dere se hvis det syr noe, så får dere se de tøyene. Det er ikke noe sånn spesielt. Det er bare litt tøy. I tilfelle jeg får lyst til å sy noe. Så jeg takker for følget så langt. Så ses vi neste gang. Plutselig. Ha ei riktig, riktig god påske. Jeg håper dere får kosa dere, at dere har og godt vær, ja. Vi satser på nydelig påskevær. Og sol og varme. Og de som er i lavlandet, får langfredagsfjæra. Og kanskje de ikke har så mye snø. Sørpå har de kanskje ikke da. Vi skal til fjells, 650 meter over havet, så der er det rikelig av sorten. Men jeg håper at vi får sol og godt vær, så det ikke blir så kaldt. Sånn at man hæler og setter seg litt ut i solveggen. For det har vært digg. Jeg tror vi trenger litt solstråler på nesetippen, og litt D-vitaminer og litt sånn. Ja. Sånn er det bare. Riktig god påske. Kjempe påskeklem fra meg til dere. Så snakkes vi. Hei lo selv!